Nå må du ikke ufokusere nå. Og du trenger ikke å stå i veien. Og du kan bare roe. Sånn. Hvis du lurer på hvorfor jeg sitter i en bil med håndkle på hodet. Ja, jeg lurer på det samme, jeg vet ikke. Da alt har vært så hektisk til nå. Det er fredag. Og jeg tror vi skal til Sverige i kveld. Dette må være den rareste videoen jeg noen gang kommer til å lage, for jeg har ikke planlagt hva vi skal. Jeg vet ikke hva som skjer. I utgangspunktet så skulle dette være en Sverige-vlogg. For vi skulle til Sverige. Og jeg sier vi skulle, fordi... Ok, vi er 7 jenter som har planlagt at vi skal til Sverige. Problemet er at vi har planlagt dette for lenge siden, og for hver dag denne reisen nærmer seg, så er det nye endringer i planene. Så fra den dagen vi planla til nå, har det kanskje vært 36 nye forandringer. Plutselig så skal noen være med, og plutselig så skal de ikke. Og innen vi har klart å overtale den ene til å være med likevel, så har den andre ombestemt seg og skal ikke være med. Og så prøver vi å få med den, og så har neste person ombestemt seg, og så skal plutselig noen på jobb. Og så må man prøve å bytte vakten, og så får de det ikke til, og så får de det til, og så får de det ikke til. Og så får de dra litt tidligere, og så er det noen som dør på jobb, så da får de det ikke til. Dere skjønner jo sikkert ikke bare av hva jeg snakker om nå. Men dette, jeg tror dette skal være en Sverige-vlogg. Og du er velkommen til å følge med på vårt dramatiske liv. Vi var 7 jenter som skulle på tur. Nå er vi 5. Mulig vi blir 4. Mulig vi er 2. Mulig vi ikke har vært deltatt. Og mulig vi er 7 likevel. Det får egentlig bare tiden vise. Nå blinka ikke jeg i rundkjøringa, men det er som jeg liker å si. Ingen har noe med hvor jeg skal. Nå er jeg hjemme. Og jeg skal bare pakke inn håret mitt, for jeg har ingen interesse i å bli syk. Det er ikke noe jeg brenner for. Straight from the dusj. Er vi klare? Ja. Til å dra til Sverige? Mm. Ja. Møttes på makkeren nede på Furuset. Bra, fordi jeg skal ha mat. Ok. Hei, vloggen. Nå skal vi til Sverige. Klokka er 20:30. Jepp, dere har hørt det riktig. 20:30, vi er altså ikke i Sverige før midnatt. Og Sean tror at vi er rett rundt hjørnet. Sorry, Sean, når du ser denne vloggen har vi allerede vært hos deg og dratt hjem igjen. Ja. Det er dessverre sånn. Sean tror helt legit at vi er rett rundt hjørnet. Jeg håper ikke hun ringer, jeg er ikke den som tar opp hvis hun ringer meg. Og grunnen til at vi er så sent ute er jo rett og slett fordi at det er en ubesluttsom og ubrukelig gjeng. Vi er altså 6 eller 7 stykker, så det er jo ikke lett å planlegge. Her nå så er vi 5, og vi venter 10 minutter til, så er vi 4. Hva betyr det? Det betyr at snart kommer noen nye til å overbestemme seg. Ja, men jeg skal i hvert fall ta dere med videre på turen vår til Sverige. Vi ses når jeg har tatt meg skoene. Nei, det er den andre ved siden av den lange. Den, ja, den. Åja, kanskje vest i bak da? Kanskje det. Leverer 2 pakker i posten. Lell, hun er på økeren, skal jeg be hun gå av hvor? På veitet. Vi er i butikken, vi skal bare kjøpe Red Bull og levere 2 pakker, og så skal vi av gårde. Takk skal du ha. Jeg er så lite interessert i å påkjøre noen, så hvis folk bare kunne flytte seg fra veien min, hadde det vært så innmari mye lett. Nå skal vi bytte familiemedlemmer. Jeg vil ikke ha Lisa her, og Rishal vil ikke ha Tirosh der. Velkommen! Vi er i veien. Så,
var det denne random dagen da? Denne dagen her, jeg har ikke tenkt på til vi fikk planlagt hva vi skulle gjøre i dag. Og til siste minutt, vi satt oss i bilene og planen endret igjen, bare så det jeg sa. Det helt sinnssykt. Vi har holdt på siden, jeg tror det var rundt 3 du ringte meg. Ja, i hvert fall i dag. Altså, det startet med at vi ikke skulle til Sverige. I dag klokken 3, og vi var helt sikre. I dag klokken 3 så sa vi, la oss dra til Sverige. Og så begynner alle å stresse. Folk har funnet på nye planer. Folk må avlyse sine planer. Folk er på jobb. Noen gidder ikke være med. Vi må overtale dem til å være med. Hint, hint. De blir med. Så er det noen andre som ombestemmer seg. Noen svarer ikke hele dagen. Liksom. Egentlig det vår feil. Ja. Det vi som, eller det var vi min. Vi ombestemte oss i siste liten. Ja. Siste liten, det var klokka 3. Ja. Nei, men det 2, 3. Siste liten. Det fortsatt, men, hør, det 6 timer siden vi ombestemte oss. Du og Leila kan holde kjeft, begge to. Ja. For dere to. Vet du hva, jeg til skal uansett. Ja, men vi kunne dratt med, bare vi to denne gangen. Med. Så kunne dere blitt med en annen gang. Dere vet at det ikke er sånn der. Men jenter, det er det. Vi har vel klarlagt sånn. Hvis dere tror at vi er i Sverige, så tar dere veldig feil. Vi er fortsatt på Stovner. Klokken er... Kan du slutte? 21.54. Vi venter på tavlen. Klokken er snart 10. Vi er fortsatt på Stovner. Denne gjengen her er så ubrukelig som det bare går an å bli. Vi er på gutterommet. Manchester United i bakgrunnen. Og så har vi Chelsea på denne siden. Det... To brødre, to forskjellige lag. Seriøst? The drama! Oi, så kleint at det er to forskjellige lag. Få samme rom. Jeg la du ikke merke fargeforskjellige. Eller de forskjellige draktene. Vet jeg noe om fotball, eller? Men det er bare fargen. Helt ærlig, jeg har aldri sett mer kultisk. Det er Batani. Batani! Ok. Da, folkens, er vi enda på Stovner. Klokka er 22.20, og vi er enda ikke i nærheten av å komme oss til Sverige. Jeg blir veldig stolt av oss om vi er fremme hos vår kjære Sjan. Klokka 1. Ok. Da tror jeg at vi er på vei, hvis ikke noen ombestemmer seg på vei når vi er hjem. Og klokka er offisielt 22.45. 22.45, folkens. Det tok oss 8 timer å planlegge denne turen. Nei, kanskje 7, jeg kan ikke matte. Jeg kom rett fra jobb, løpende. Ja, Kizar fra Gardermoen. Kriger i dag. Men vi har offisielt bestemt det. Vi er den positive bilen. Wow, han kjørte virkelig. Det gikk litt tregt, vi har hastverk. Mål er å komme til Sverige før 1. Jeg tror faktisk vi rekker det. Ja, men det er lov for å sove, men jeg skal ha på musikk, så... Hva skjer her? Oh my god, det er faktisk sverg. Det er kaos her. Er det trafikk? Excuse you, jeg vil være med. Ja, ja. Hva skjer? Nei, det var bare mye trafikk. Det var overraskende mye aktivitet her på kvelden. Vi er fremme i Sverige. Veien til Charlottenberg er et helvete. Det er som å kjøre rett ned. Jeg vet ikke hvordan det føles hvis jeg skal dit. Jeg synes det var koselig. Ja, du kjørte jo ikke. Du måtte ikke ta av fjernlyset, ta på fjernlyset, ta av fjernlyset, ta på fjernlyset. Blant av de andre irriterende sjelene som ikke... Innen vi kom fram, klarte jeg å pådra meg sånn 5 lungesykdommer. Men klokka 12:30 da, så vi rakk det. Vi rakk det! Før 1! Og vi er første mann. Og vi kom fram først. Fordi de andre stoppet på en bensinstasjon. Ok, det ser ut som jeg må dit. Kan jeg ikke bare ta en YOLO? Hva synes du egentlig? Skal jeg ta en YOLO eller? Nei, helst ikke. YOLO? Ja, jeg synes vi har tatt litt for mange YOLO. YOLO! Hei, da! Og så kommer det en politibil, liksom. Hva gjør du da? Da sier jeg, hei, jeg tykker ikke hva du sier. Vi har ikke ringt. Der er den negative bilen. Her er den negative bilen. Vet du hva? De har bare hatt positive vibes inne her. Hva? Ok, da. Velkommen til asylmottaket. Jeg synes det var skikkelig koselig. Det var ekte sånn kusiner. Jeg må ikke.
God morgen alle sammen, og velkommen til dag 2 av denne vloggen her. Nå er vi i Sverige. Jeg har en liten... Nå er Sverige her. Kan du si hei og velkommen til dag 2? Hæ? Hei! Der er her. Ja, kan ikke du si det? Hei og velkommen... Det er meg. Ok, vær så god. Det er meg her. Vær så god. Det er denne stå her. Ja. Liten. Skal den stå her? Kan den stå her? Stå her. Stå der. La den stå der da. Nei. Jo! Jeg er med meg her. Ja, men jeg er med meg her. Det er meg. Skal du ha den? Ja. Skal du vlogge? Jeg vlogger. Ok. Jeg må ta radioen her. Men nå ser jo ikke kameraet hvor du er. Kameraet. Ok, dere. Nå er vi klare. Vi skal ut. Vi skal til senteret. Det pøsregner og... Det er dag 2 av Sverigetur. Let's go! Nei, du vil ikke inn dit. Du liker ikke shopping, du. Ok, det er greit. Det er helt enkelt. Det er greit. Lian, nå går vi. Du må komme. Du må bli med. Jo, nå må vi gå. Ok, men da går vi. Ha det! Hei da! Hei da! Nei, du må være med! Du må, nå skal du gråte og si jeg skal være med! Ellers så går vi! Hei da! Hei da! Han kunne ikke brytt seg mindre! Ha det bra! Kan du prøve? Ja! Hei da! Vi står med nå! Hei da! Det var det! Det var en kjip! Det var en masse godt grønt! Mosasko, modlig! Junko, det er 22 minutter som svele en time! 3 timer senere. Chips, inkludert i maten. Jeg holder på å besvime. Jeg elsker rekechips. Jeg har hatt meg noe salat. Tirasj, det er rekechips! Jeg vet det! Jeg elsker det. Når du kommer på en restaurant hvor du kan ta så mye rekechips du vil, så... Her. Rekechipsen er på plass. Pepsi Maxen er på plass. En ekstra kake er på plass. Lykkekaken som jeg skal åpne sammen med dere er på plass. Og maten min er straks klar. Der er den klar. Lian, hva fikk du? Charming. Ok. Jeg har en talent for det. Jeg kan ikke diskutere evnen til å elske deg selv. Åja. Nei, utenom det. Ok, tydeligvis kan ikke jeg... Jeg klarer ikke å lukke kameraet her, så jeg må bare... Så er det meg, Lina. Ja. Nei. Jeg har tatt over bloggen til Leiland i dag, så... Vi er i Hizusynberne. Ikke sant? Det var det, det var det, det var. Hizar, hvorfor er du så pen? Mamma. Shirosh?
Hvorfor du så sexy? Katten min. Men vi kan gå inn til Home Home. Se på de putene. Oh, se på begge to. Jeg må hoppe her. Ok, vi må ut herfra. Vi må faktisk ut herfra. Den hadde kommet. Jeg vet ikke hvor noen av kusinene mine er lenger. Nå står vi i kø på H&M. Vi tenkte at vi har jo ikke kjøpt noe fra Norge til Shan, så vi kom innom H&M Home for å se. Vi kom til H&M Home for å se om vi fant noe fint, men vi var ikke helt sikre, og Shan vurderer å bytte interiøret sitt, så da kjøper vi et gavekort til Shan, sammen med noen kopper. Ja, skikkelig søte. Og gift card på 1000 kroner. Ja, så da håper vi Shan blir skikkelig, skikkelig, skikkelig glad. Love you. Love you, Shan. Nå er vi hjemme igjen. Vi er veldig, veldig slitne. Og vi skal rett og slett bare slappe av. Og vi får en godteri, kose oss. Esker han! Ja. Før du går. Vi alle har noe til deg. Det er veldig lite. Men vi vil vise vår takknemlighet og vise hvor glad vi er i deg. Ja, men dere trengte ikke. Kåpe. Hva er det her? Til kåpe. Den er kåpe. Kjære Shan, takk for et fint opphold. Vi setter utrolig stor pris på deg. Vi elsker deg. Klem igjen. Ok, det som skjer nå er at Tira Shavinda blir syk. Og hun har allerede gnidd løk under nesa mi. Fått meg til å sniffe denne biten en stund. Og nå har jeg kokt. Det var kokt. Hun har varmet den i mikrobølgeovn. Ja, løk. Det er en medisin! Åh, hvordan du gjør det er bare for å le av meg. Nå har du en smak. Nå Leila klippet av seg. Tid har klippet seg. Det ser så bra ut. Velkommen til dag 3 av denne vloggen her. Det blir en veldig kort dag, for det er søndag. Vi skal hjem, vi har pakka, rydda. Nå skal vi bare innom butikkene og gjøre det obligatoriske, nemlig å ta med halve Sverige hjem til foreldrene våre. Vi har med oss handlelister, alt fra tøymyknere til mat. Det er 2 for 59, da kjører vi 4 poser. Vi må stoppe på den mackeren, nærmeste mackeren. Nå må jeg bare gasse på, for jeg trenger å være med venninna mi. Sorry, bro. Og nå skal vi endelig hjem. Vi skal ta en liten matpause, men ellers er det straight home. Vi er på Burger King, vi har bestilt mat, vi skal spise mat, og så skal vi hjem. Jeg bestilte du også cheesy fries? Ja. Det er sprøstekløp. Jeg vet det, det går bra.
Jaga! Ok, så jeg har bestilt cheese fries, cola zero, bare for å balansere kostholdet. Og så fiskeburger, fordi ingenting slår Burger Kings fiskeburger. Hva skal vi nå? Nå skal vi ta en break. Så, to the toilet. Vi har akkurat tatt en dopause, kaffe, og vi er klart å kjøre videre. Vi oppfører oss som om vi akkurat har vært i andre siden av verden. Ja, vi nå skal til andre siden av verden. Vi skal egentlig bare til Oslo, det er ikke veldig lenge vi er fremme, men vi må bare få sørre sånn ut. Sverden. Eller det. Leiland, så fans her! Og så er det litt av med bildene. Jeg må ha et vins på bildet. Dette her er behind the scenes. Ok, så det som skjedde nå er jo at vi møtte på noen kule ungdommer fra... Kule ungdommer! Eller Kongsvinger, ikke sant? Ja, nei, jeg aner nei. Faktisk ikke hvor vi er. Hvor er det vi er egentlig? Hamar, nei, vi er ikke her. Vent da. Jeg tror vi er i Kongsvinger. Skal vi se hvor vi finner ut av det? Snapchat. Skarnes. Vi er på Skarnes. Ok, Skarnes. Kids er fra Skarnes. Kids er fra Skarnes. Nei, det er ikke kids, de er ungdommer. Ungdommene fra Skarnes, de var skikkelig kule. Og ja, de abonnerte på kanalen min, så da er jeg glad! Bye bye. Nå skal vi hjem. Nå har jeg faktisk bare to prikker på kamera, så jeg lurer på kanskje om vi skal bare avslutte videoen her. Dette har vært en super tur. Hvilken rate gir du den? 10 av 11. Nei, 10 av 11. 11 av 10! Det har vært en så bra tur. Jeg har vært veldig syk, men Lise og Leiland har tatt skikkelig godt vare på meg. Løk. Jo. Jeg skal ringe tante Norman, og hun skal kutte opp en løk i to, og ha den på hver sin side av rommet. Så skal den trekke til seg alle bakteriene, det er helt sant. Hør det, ringer vi. Firas gidder ikke å ta det til seg, så derfor skal jeg ringe moren hennes. Nei, det har vært en læreri. Back to the hood! Okay. Nå kan det plutselig si pang bak i det, for jeg føler ikke jeg har noen kontroll. Vet du hva? Jeg synes faktisk Caesar fortjener en egen... Shoutout for å være den kuleste DJ'en så langt. Hun har bare skrudd på bra gamle sanger, og vi har bare jamma hele veien. Ja, det er en veldig koselig tur. Jeg vet ikke om det er ulovlig eller ikke, men jeg er bare kjøpt på. Hæ? Så ja, tusen takk for at dere har sett på denne vloggen her. Jeg er veldig glad for at de dokumenterte det. Ingen følte at de trengte å dokumentere noe som helst, for alle vet at det kommer en video på YouTube. Nei, men tusen takk for at dere har sett på, og jeg håper dere liker den. Abonner på kanalen, sånn som ungdommene fra Skarnes. Så får dere ha en kjempefin dag videre. Yes. Så prater vi. Bye! Ferdig? Ja, ferdig. Hvorfor ser jeg ut som et ekorn, og hvorfor faen stopper han ikke?